Hei, Joakim Næss, personlig trener, og i dag skal vi ha vår første treningslogg. Jeg skal følge Fredrik Wold på Invictus treningssenter. Han skal stille i fitness-NM i 2023, og vi skal følge da beindagen hans på trening. Han er på ingen måte en som ligger på latsiden når han trener, og jeg skal prøve da å henge meg med på en av hans beinøkter, for å se litt hvordan jeg takler dette her. Jeg måtte ta beinøkten hans på grunn av at jeg selv er skadet og klarte å ryke brystmuskelen min i en benkpressøvelse. Så denne er nå sydd på igjen. Det er 6 uker siden operasjon, og som du ser, jeg klarer fortsatt å løfte armen min ganske greit. Det er et arr der, 15 sting, men det ser ut som alt kommer til å gå helt knall der om en liten stund, så jeg kan begynne å hive meg på litt andre ting etter hvert. Får vi se hva Norge har å tilby av folk som trener. Det er ganske spennende egentlig, og jeg gleder meg masse selv til å lage flere innlegg som dette her. Så jeg håper dere liker det. Følg med. Hei dere, i dag så skal jeg faktisk ta med min første beinøkt siden jeg skadet brystmuskelen. Og vi skal ta og se hvor langt jeg klarer å pushe grensene med min gode venn Fredrik, så følg med. Ok, nå skal vi ta trene til Anna og Fredrik, og den ble sjeldent veldig lette økter, så vi tenker at vi kjører på med litt av BCA og pre-workout, ja, for nå... Altså, en som er litt dumt da, når du har venner som kjører rundt her og driver og... Skal ha deg til å trene da, du bor så jævla langt unna noen av dem. 40 minutter, en vei. Det er lenge. Du ser meg tro at det var natta, vet du. Klokka er jo ikke mer enn... Hvor er klokka? 18.20. Er du knekt? Sliten. Klar for leggdag? Jeg svarer på sofaen. Nei, jeg er ikke klar for leggdag. Er du klar for leggdag? Det er så fort bæk til den sjokopoppen her og colaen, så blir det jævlig bra. Så hvem er du? Hva har du gjort i dag? Jeg er Fredrik Wold. Hæ? I dag har jeg vært hos... hva heter han? Muskeleksperten. Han driver å suge opp på skulderen min, for jeg hadde pinch med skulderen. Så... Fint. Ja, bitt. To cola og jævlig mye PV, så kan jeg legge det her jo jævlig fint, noen gummibjørn. Ja, drikke PV også, jo. Har du vært på fly nå, eller rappa? Nei, bestemor har vært i Sverige om det. Får du de små her? Ja. Det er barndommen min, egentlig, da. Minus QR-koden. Tøkk for skjønt. Her. Det med kokos. Godt, da. Ja. Ja, det funker. Det er for mat. Det er sjukt din kombo her nå. Jeg vet det. Mm. Det er magisk. Tenk hvis du har gjester da, så er du på det selv. Sitter alle til sjokoladekudi og sånn, tar med oss her da. Jaha. Muskelene dine skal jeg si der. Jeg ser jo rett og slett kunne stoppe oss på autobahn, det greiene her da. Snell! This car has a gun. Åh, her! Herregud! Ja. Åh, ha, ha. Der. Ja. Tenker jeg, ah, den armen som jeg... Ja, jeg kjørte første bicepsøvelser og sånt nå i går. 2 kilo santlig. Ja, men det... Åh, fy faen. Det var egentlig jævla digg å ta det der. Her er jo helt fucka etter at jeg opererte. Ingen legg deg uten dynningeren din. Jeg kjøpte 1,7 kilo siden jeg... Det er jo carbs det her. Jeg klarer meg på det, jeg tror jeg. Ish. Ok. Du da. Jeg kan ikke trene like hardt som deg akkurat nå. Så her vet du, Joachim. Da drar vi på Invictus. Hvor? Se godt her. Det hva er? Det er Sina-treneren som driver med muskelterapi. Brukte kopper for å løse strekk og... Ja, smertemuskler. Hvordan føles det nå da? Bedre. Nå kan jeg bare legge armen. Sweet. Så, han burde sjekke. Muligheter. Klar?
Ja, tror jeg. Hei, hei! Hei, hei! Ok, hva starter vi med? Kjører med leg extension, to varmingssett, og så fire løpende repetisjoner. Vi gjør fire løpende sett, så vi skal først bli varm. Så det vi kjører først nå, tar vi den, en runde, så går vi til den. Hands on curl. Så kjører vi, det en runde, så en runde er ett sett. Vi skal kjøre totalt sett fem sett. Fem sett. Yikes! Ja. Jeg føler å større det siste gang. Du større det ennå? Ja, tre dager siden. Tjue der også, ikke sant? Varmen her begynner allerede å kjenne litt mer. Jeg tror det kommer til å bli sliten, ja. Det kan fortsette. Kom an. Voksen litt på høyte greier. Vri beina. La dem ordentlig bakover, helt ned. Sånn, ja. Der er det litt verre. Ikke mener jeg at det skal være lett, vet du, Joachim. Da gruer du ikke. Jeg håper de er ferdig blackboxen etterpå, så jeg kan løfte og kjøre der inne. Hva er det for noe veien da? Ok, første set med øvelser. Lårkøl. Nå er det... Vi skal kjøre 50 squat, pause, 50 squat, pause, 4 set. Bare uten vekt, bare med. Fuck. Ikke gjør noe. Jeg kan stå og pushe litt på. Så. Altså push, push, push. Grunnen til at jeg ikke kan ta squats er på grunn av dette her. Jeg har ryk i brystmuskelen på trening. Da må jeg være litt forsiktig, så kan ikke ha noe bakpå. Men det ordner vi. Ingen unnskyld lenger. Kjører på. Kjører vi, holder roligere. Fill heath style. Ok, siste runde på denne her nå. All in. 8 reps. Strekker kraft til mat. Kan egentlig flytende intervinner eksistere i god harmoni med naturen? Ta 10 kjappe. Uten vekt. Kjappe. Pump. Pump. Kom igjen. Pump. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Skjører vondt. Kom igjen. Kom igjen. Det er de fem siste som teller. Kom igjen. Jeg er ferdig med denne her, men vi har igjen en til her. 130. Ja. Så kjør alt ut, siste runde. Kom igjen! Kom igjen! Jeg tørte ikke mer, da var det tungt. Da har vi 12 repetisjoner. Så skal du ned.
ned, skal du halvere vekta, og skal du gjøre 24 repetisjoner som finner seg. Fredrik, beinpress. På innsiden vår. Innsiden så brei beinstilling, og fokus på innsiden, press innover. Hvor mange sett? Til det er vondt. Til det er vondt. Ta som du føler, skap en rep, takk noe å si. Mot. Du må lengre ned. Andre siden. Der da. Klemmer beina ordentlig sammen når du er på vei opp. Der da. Kom igjen. Pump. Pump, kom igjen. Ordentlig ned. Der da. Opp. To til, kjappe nå. En til. Opp, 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 opp. Bra. Kom igjen. To til. En til. Da holder vi av to set igjen. Opp. Kom igjen. Akkurat nå er jeg så sliten, og jeg skjelver hele kroppen, og jeg er uber. Jeg er så jævlig sliten nå. Faen, jeg klarer nesten å gå jo på rekkeverk og alt. Jeg klarer nesten å gå, og vi er ikke ferdig. Spennende. Hva er planen neste? Hengskott. Hvor mange? 3 ganger 4? 12 ganger 4. Du samler deg bein for å ta koden. Ja, greit. Gru meg allerede. Kan du gjøre vondt uten vekt og samle beina helt inntil hverandre der nede. Ordentlig sammen. Her er gulvet. Ned. Hold dem sammen hele veien. Ordentlig ned. Og så opp. Fokusere på kontakt. Bra. Ned. Ikke rett dem helt opp. Er du tomt? Hva er det du trenger da? Gummibjørn. Kom igjen, ikke mange. 1, 2, mange. 3. 3, kom igjen. Her. Så. Da er det 10 til. Åh, for faen, det var 1 til. Kom igjen. Jeg står der. Inn. Og dagens siste er utfall. Bulgarske. Hvor mange serier? Fire. Fire serier til du dør, tydeligvis. Så for et godt tips, hvordan du skal plassere beina dine riktig på bulgarsk utfall. Finner deg benk, setter deg på den, strekker beina ditt helt ut, reiser opp, der hvor beina ditt er plassert, her du skal få. Så kjører du. Ja, strekker helt ut. Sånn ja, der skal foten din. Skjønner du det? Ta hopp! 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 To spennstopp! En til! Kom igjen! Det er bra! Det gjør du sånn på deg nå. Ja. Selv om du er skadet, så kan du fortsatt trene deg på den måten. Det er jævlig bra, finne løsninger. Lay from hell. I morgen blir det sitte på dass og holde seg i ringen. Nei, i morgen er det en time på trappa. Det blir deilig. Ja, ja. Det er ikke noe unnskyldning, men jeg skal si fra hvordan jeg føler meg når jeg går en time på trappa. Så fort det var. Det første beinet du skal løfte, stegget du skal løfte beina opp trappene. Jeg tror det egentlig blir verre dagen etter. Ja, jeg tror jeg. Fuck, den her blir tøft da. Så. Åh. Nei. Fy faen, for en økt. Jeg er sliten.
effektivt. Bra. Synes det går litt rart, det? Ja, det har vært helt vanskelig, kanskje i morgen. Og det hjelper deg jo. Dette her var jo da min første økt i kanalen, som jeg har loggført med Fredrik. Jeg håper dere synes det var underholdende. Jeg hadde det kjempeoverleit og koset meg gløgg, selv om jeg var sliten. Håper at dere finner glede i å se litt hva folk driver med rundt omkring. Og så kan vi ta oss og da gå inn i dybden på alt, så jeg kommer til å gå videre med andre folk jeg også kjenner og hive meg på økter der. Håper etter hvert at brystet mitt og sånn blir såpass bra at jeg kan begynne å henge med på økter der også. Jeg kommer til å gå gjennom en del gruppetreninger på diverse sentre for å vise hva folk har å tilby rundt i Norge. Jeg vil bare si tusen takk til Invictus Treningssenter som lot meg få lov til å trene der, og tusen takk til Fredrik som lot meg få lov til å være med på økta di. Dette kommer til å bli knall, jeg har troa på deg, hei på deg. Skal jeg gjerne bli med deg på Sandefjord Open og hei på deg der, så ses vi. Så følg med, lik kanalen min, del gjerne videoen, ha en fin dag, vi ses.